mot jødedom, demokrati og marxisme. Vi kjemper for en ny verden og et nytt Norge. Med fane med de to gamle germanske essene i sort bunn. I lange geledder står riksherden oppmarsjert ved siden av SS-formasjoner, og foran dem står i tre geledder tvers over lokalets lengderetning de frivillige. De fleste i sivil, med noen i hirduniform. Det er sunne, sterke skikkelser, sikkert det beste menneskemateriale i Norge, og andre ville vel heller ikke ha meldt seg. Nå synger de hirdsangen. Yeah.